Men nå går vi fra Roastadbua til Kløfthåbua. Der så møtte vi jo selveste Lars Monsen. Han ga oss litt, litt tips om noen vatten lenger inne. Få se. Det er så beist! Det er så beist! Dette er vi kommet for. Dette er vi kommet for. 100%. Å, fytti katta da, for en fisk! Da er det en ny dag, nye muligheter. Etter at Jonna fikk seg denne delige kuben på 1,8 i går, så begynte på en måte troen å bygge seg opp. Så nå er det opp og hoppe, fiske, hoppe om vi får noe stort i dag. Så i dag er planen å dra innover i to vatten, og sette på at fisken biter. I dag er det noe melkepulver og musli til frokost. Det er jo noe. Og så maten begynner å minke kraftigt. Så fisk begynner å bli veldig, veldig avgjørende. Men Jonna fikk en fisk i går. Det er bra, det er bra. Heia det. Satsen på om vi får mer i dag. Men nå skal vi spise litt mat, så snakkes vi litt sen. Det er viktig mat, altså. Salig etter. Ja, den er spiselig. Monsterfisk. Oh, yes. Og du hørte det? Ja. Ikke monsterfisk, men den ble sånn. Ja, nice. Ja, da fikk jeg en litt mindre inn. Jeg kulpa den nedover med Mac. Ja. Jeg ble så glad når jeg fikk den. Men jeg hoppet en svær inn her i sted. Gjorde du det? Hvor da? Rett forbi utløpet. Så dere noe? Eller hørte dere den? Nei, jeg så igjen. Han hoppet først, og så spreller han liksom i platen utenpå. Nei. Tipper vekt. Kilo? Nei, I hvert fall kilo. Sikkert litt mindre enn i går. Men... Salig. Fisker smør da. Deiligt. Viktig å ta litt bad mellom slagene når det kommer til fisk. Oi, oi. Det var ikke varmt akkurat. Oi, vi skal jo. Det er viktig med lite bad. Det var godt. Det er 5 dager på tur. Så det er viktig å få litt... Få skylle kroppen litt. Så nå skal jeg ligge og slappe litt av, og så vil fiske. Jonna og Remi er ute og fiske akkurat nå. Jeg skal tørke, og så er det ute og fiske igjen. Knekkneglen min, jo. Så jeg skal finne hoven, jeg. Helvete! Hoven ligger inne her. Det er mye større. Ja, jeg tror det. Er det stille? Ja. Bare bruk god tid på den. Oi, satan! Det er gjedda. Men hekker han da. Den er stor, altså. Det er monstergjedda. Skal vi ta med den? Skal vi ta med kniven? Nei, vi tar selen. Vi tar med nevene. Da må vi ha den.
faen som dør han er der. Inni øyet har du han? Nei. Du har noe hykker. Jeg kan ta med hår og hår med deg da. Droven er for liten. Kanskje for å stemme han? Nei, jeg bare gir det. Salig! Den gampas! Den vil ikke opp i noe hår i hvert fall. Nei. Slipp han ut igjen da. Vil du spise det da? Nei. Ja, hvis jeg får kroken ut uten å maltraktere den. Salig! Du skal ikke opp den. Åja, der var den jo. Jeg tror det var pinnen. Det er en kubbe da. Det er det. Ta den inn i hovedet, kanskje? Jeg tenker jeg svømmer inn i hovedet. Mm. Ja da! Grattis! Thanks! Den var gigantisk, da! Ja, var det? Det er 3 kilo. Ja, den tror jeg er fint i 3 kilo, altså. Salig! Pekken! Det er kjekt, da, ikke? Det. Var det fisk? Det har ikke vært gjedda. Ikke vært gjedda. Fisk, ikke vært gjedda. Ikke gjedda. I abbor er det faktisk. Nice, man. Gjedda! Deiligt! Nice! Det er mat. Altså, ikke gjedda, og det er fantastisk deiligt. At ikke... Salig! Se den! Hoho! Fantastisk! Viktig med litt mat. Sånt. Nydeligt. Nå padder jeg litt utover da. For nå var vi midt inne i hudget. Sant. Nydeligt. Dette tror jeg er noe... Dette er noe smått. En babyrøya! Nei, det er ikke. Baby abbor. Lyda. Bedre skikkelig vann. Prøv å redde deg i. Sånn. Og så siden jeg redder deg, så kan jeg hente bestemor din. Ok? Thank you.
salig! Det er forskjell. Dere er min og dere er din. Satan. Grattis! Thank you. Åh, var det god kamp, eller? Ja. Ja. Kjekt. Satt han godt? Nei. Nei. Skikkelig sånn en, krom nakke på dem. Her. Tok du han på andre siden, eller? Ja. Ja. Ny dag. En ny dag for å reise. I dag stikker vi fra Storfisktjønnen, og så drar vi opp mot Rogen. En liten tur i Sverige. Ser han hvordan Sverige er. Prøver å få noe svensk handel. Og så fortsetter vi inn i Reva. Så ligger vi med Reva en natt, og så går vi videre til Reva-Vassdraget. Er planen i hvert fall. Så tar vi rolig, og så fisker vi til oss litt oppe i løpet av dagen. Vi skulle ikke stått opp for en halv time siden, men vi sov så himla godt, så da ble det en litt sen morgen. Så spørs at de kommer seg gårde. Vi satser på at det ikke blir så lenge til. Og så håper jeg at fiskelykken har snudd ordentlig. For jeg så opp i matpakken min i dag, eller matpåsen, eller i går. Og da var det bare to middager igjen. Så skal jeg fortsatt ha fire dager igjen, så vi ligger jo litt under matbudsjettet. Så nå må fisken bite, for mat trenger vi. Rett og slett. Da går turen videre. Campen er pakket ned. Så da er det egentlig bare til å komme seg i packraften. Og så padle en del små vatten og vassdrag oppover mot Sverige. Så det går fint. Heldigvis er det små partier vi skal gå. Så du kan bare ta packraften nærmere, og så kan vi gå. Det er bitt med. Så det var bra. Så håper vi at fisken biter enda mer i dag. For mat trenger vi. Og så med at det var meldt noe regn på mandag og tirsdag. Jeg håper at det ikke stemmer. Men utenom det, tipptopp, tommel opp. Så nå er vi klar for å komme til Sverige en liten tur. Så opp i båten med oss. Her er Sverige, her er Norge. Kom med håven! Tusen takk for at du så videoen. Hvis du likte den, legg gjerne en like. Det betyr mye for meg. Planen videre på kanalen det er å få på noen flere fiskevideoer med både tips og triks. Og noen videoer der vi er ute på tur. Når starter jakten, så får vi noen jaktvideoer i planen. Og hvis du vil følge med på det, husk å abonner. For da kan du følge med. Tusen takk, så snakkes vi.